Dere har også 10 minutter rådighet, og sett gjerne av litt tid til spørsmål på slutten. Vær så god. Ja, takk for at vi fikk få lov å komme. Vi er veldig glad for mye av det som ligger i budsjettet, men har noen kommentarer som vi ønsker å ta opp med komiteen. Vi ser at barne- og ungdomsorganisasjonene er i vekst. Det har de vært over flere år, og de blir både større og det blir flere av dem. Hvis du ser på den nasjonale grunnstøtta, eller driftstilskuddet til barne- og ungdomsorganisasjonene, så ser vi at gjennom de siste 10 årene så har det blitt 30 flere organisasjoner som kvalifiserer, og de organisasjonene som kvalifiserer inn i ordninga har fått til sammen 100 000 flere medlemmer. Vi er også veldig glad for den styrkinga av Frifond som skjer gjennom endring av tippenøkkelen. Men det vi ser nå er at det begynner å nærme seg et punkt der vi har tilstrekkelig med midler til lokal aktivitet, men vi ser at det mangler midler til å støtte sentralledene, sånn at de kan følge opp de mange nye medlemmene og de nye lokallagene. Man får rett og slett en flaskehals med at man ikke får sterke nok sentralledd, som kan dekke det behovet som finnes lokalt. Og det kan være med på å svekke den videre utviklingen og den positive utviklingen med å bygge sterke, et sterkt sivilsamfunn og et ungt sivilsamfunn. Det som ligger inne i budsjettet er en indeksregulering, samtidig som vet vi at en ny organisasjon er på vei inn. Det gjør at det blir mindre penger per organisasjon i ordningen. Det er en del andre løft for frivilligheten, blant annet er det en stor satsing på momskompensasjon. Det er vi veldig glad for at det kommer, men samtidig så er det verdt å merke seg at det ikke er barne- og ungdomsorganisasjonene som er de store mottakerne av momskompensasjon. I fjor fikk barne- og ungdomsorganisasjonene 15 millioner i momskompensasjon. Hvis du tar ut Musikkorpsforbundet, som er den tredje største mottakeren, som da får 18 millioner. Så de øvrige barne- og ungdomsorganisasjonene får 15 millioner i momskompensasjon. Det er dermed et lite treffsikkert tiltak for å styrke barne- og ungdomsorganisasjonene. Vi har da tre forslag, eller ber komiteen frem tre merknader. Første går på barne- og ungdomsorganisasjonene sin rolle i sivilsamfunnet. Andre er på sentralledernes økte behov for økt kapasitet. Og den tredje går da på å få en del av de midlene som ligger i sekkeposter nå i statsbudsjettet ut på egne poster, sånn at det skal være lettere og mer forutsigbart for organisasjonene å følge hva som skjer med det. Så er noe vi har snakket om over flere år, er jo avbyråkratisering og forenkling av støttereglement. Der har jo Kulturdepartementet satt i gang et veldig spennende prosjekt som vi er veldig glad for. Vi vil fortsatt melde at vi skulle ønske det var mer framdrift på det, at det var klarere i budsjettet hva som den bestillingen som kom fra komiteen i fjor året før om at Kulturdepartementet skulle melde tilbake hva som skjer på området. Vi synes det er dårlig besvart i budsjettproposisjonen. Så leste vi jo også med litt forskrekkelse at nå skal Frifond evalueres igjen. Det blir da den sjette evalueringen på 12 år. Og det er fint å bli evaluert, men det er også fint å kunne drive med det man faktisk driver på med. Og når vi har hatt så mange evalueringer, så ser vi ikke helt at det her er tidspunktet for å gjøre det. Men vi skal selvfølgelig samarbeide med den evalueringen når den kommer. Frivillighetsregisteret er det jo startet et 3-årig prosjekt på å få bedre, og der er det mange gode enkelttiltak. Men vi savner fortsatt en helhetlig visjon. Hvor er det vi skal med Frivillighetsregisteret? Hva er målet med Frivillighetsregisteret? Hvordan skal vi bruke det her? Hvordan konkret skal det brukes for å forenkle samhandlinger? Og der gjenstår det mye arbeid. Jeg tror jeg stopper der. Ja, er det spørsmål for komiteen? Øyvind Kors, Øyvind Håbrekke. Ja, det var mange ting jeg kunne spurt om, men jeg tror jeg spør om det som går på avbyråkratisering, for det var jo en prosess som vi alle hadde store forventninger til, og som har gått over tid, og som jeg forstår egentlig har vært grundig. Men hva er det dere nå savner? Altså, hva er det, går det på framdrift? Er det konkrete forslag dere har liggende inn i prosessen som ikke har på en måte fått uttelling? Si litt mer om det. Det var ingen andre spørsmål, så dere kan svare på det. Vær så god.
Ja, der det ja og ja, kan jeg si. Det er både konkrete forslag som det er som ikke er fulgt opp. Det skriver litt om i notatet. Det går blant annet på det ble lovet en veileder for hvordan man skal utforme retningslinje og støttereglement. Den var lovet at skulle komme i fjor. Nå er den utsatt til neste år. Så den ligger frem i tid. Det var også lovet at det skulle opprettes et kontaktmøte mellom alle statlige forvaltere for støtteordninger for barn- og ungdomsorganisasjoner. Det er også utsatt og kommer til neste år, forhåpentligvis. Vi ser også at det prosjektet som Kulturdepartementet har satt i gang, som er et veldig omfattende prosjekt, bruk veldig mye tid på prosjektering, og er kommet ganske kort i arbeidet med implementering av endringen. Vi ser også at det er tendenser til at andre departement går stikk i strid med de intensjonene som både komiteen og Stortinget har vedtatt, og som Kulturdepartementet setter seg. Vi ser for eksempel at Miljøverndepartementet har laget nye støttereglement, der man kompliserer de her tingene ytterligere. Det samme har for så vidt også BLD gjort. Sånn at den ene handen vet ikke hva den andre handen driver på med, og det gjør at det blir et stadig mer komplisert felt for organisasjonene å operere. Ja, dere har litt tid til å råde til ET, hvis det et andre ting dere har lyst til å tilføye. Da kan vi ta opp mangfold. Altså, det finnes en støtteordning som heter mangfold og inkludering. Det er en ganske lite støtteordning som ligger under budsjettposten 857 på 70. Det er en støtteordning på litt over 1 000 000 kroner som går på barn- og ungdomsorganisasjoner sitt arbeid for inkludering av minoriteter, og da er med et veldig bredt felt av minoriteter. Altså det handler om funksjonsnedsettelser, det handler om etniske minoriteter, det handler om religiøse minoriteter, det handler om seksuelle minoriteter, det er hele spektret på det. Det er en av de mest populære støtteordningene som finnes. Vi har en oversøking på den på 800% i året. Den ligger nå i dag på 1 000 000, og der blir den liggende, ser det ut som, videre. Det er mange tiltak der som kan realiseres, og når departementet også etterlyser at barn- og ungdomsorganisasjonene skal gjøre mer på inkludering, så er det veldig viktig at man da faktisk er med å finansiere det. Når organisasjonene skal gjøre ting som ligger utenfor kjerneaktiviteten, på oppdrag for staten, så er det minste man kan forvente er at man blir stilt midler til rådighet som man kan gjøre aktiviteter som ligger utenfor kjerneområdet. Vi kan gjerne være med og bidra på våre, med det vi kan bidra med, men vi kan ikke forventes å plukke opp regninger på det. Så, og det samme kan man for så vidt også si om det internasjonale. Gahr Støre, før han gikk av som utenriksminister, var ute og sa at barn- og ungdomsorganisasjonene burde nå samarbeide med partnere i Egypt. Det er vi også klart til, men når vi ser på den internasjonale støtta, de frie midlene som organisasjonene har til å bruke internasjonal aktivitet, så er det også en forsvinnende liten del. Eller når vi hadde en forsvinnende liten vekst de siste årene, og vi ser også at det er ikke nye organisasjoner som benytter seg av den. Vi ser at det er de samme organisasjonene som går igjen. Vi ser at de organisasjonene som benytter seg av den, sier at det er vanskelig, og at de får dekket nødvendigvis de kostnadene de har med å drive den aktiviteten som er bestilt fra regjeringen. Ja, men da sier vi tusen hjertelig takk til LNU.